Ben Wright header inn 2-1-målet på Stamford Bridge og gir Viking et håp før returoppgjøret. Ennå er det ingen som vet hvor mye denne scoringen er verd, men for 22-åringen selv var dette noe av det største i hans karriere. Superb, obviously. I mean, I just hope that in second leg, you know, it does prove to be important. Og det var Chelsea som kom best i gang her ved Grønkjær, med en flott redning av Frode Olsen. Men også Viking var frem på, Trygve Nygaard. Og så en glipp i Vikingforsvaret, Hasselbank mellom bena på Hangeland, og 1-0 til Chelsea. Thomas Pereira følger ikke helt med i svingene. De Lucas setter ballen lett over Frode Olsen, og 2-0. Og det kunne blitt verre. Hasselbank hedder til side, og Viking slipper med skrekken. Nå er laget bare ett mål unna annen runde. Jeg sier at nå må vi jo tro, nå har vi spilt mot dem en gang. Vi har skåret på dem. Vi har skåret på dem borte, og vinner med en hjemme, så er vi videre til andre runde. Så jeg tror ikke Chelsea har noe spesielt mer å fare med enn det de viste her i dag. Vi har en sjanse, altså. Vi kan jo ikke dølge at Chelsea er et lag som er bedre enn oss. Og det skulle være 17 annars med de forutsetningene de har. Det er spillere som de har kjøpt inn for de pengene. Så, men større under har skjedd. Chelseas manager Claudio Ranieri frykter Viking på hjemmebane, men Chelsea er likevel favoritter før returoppgjøret. They're still the clear favorites, there's no doubt about that. And I just hope we can do it again, you know, back in Stavanger. Og dagen før returoppgjøret i Stavanger ankom Chelsea-stjerne Stavanger Lufthavn Sola, og vi møtte to av dem. All of us enjoyed the first game. It was a very competitive match and a hard game for us. And we know that coming here it's going to be a tough match. Og så til slutt kom den lille mannen alle ventet på. Også den største stjerna har stor respekt for Viking. Hey, it's going to be difficult, no doubt about it. Why is it going to be difficult? Because they are a difficult team, especially when they play home, they're very difficult to play against. So. How important is this game for you? It's very important for us as fighters. Etter kampen i England trodde i hvert fall ikke jeg at Viking skulle ha noen mulighet på hjemmebane, fordi engelskmennene sløste bort mange sjanser, husker jeg, borte på Stamford Bridge. Men Viking måtte være optimister, og det var de også, før returoppgjøret. Ja, vi har i hvert fall blitt enige om at vi skal gå tøft ut. Vi kommer til å spille 4-4-2 fra start. Vurdere etter hvert om det er lurt, men vi håper i hvert fall det kommer godt i gang. Hva vet dere om Chelsea-laget per i dag? De er nok voldsomt forsiktige, de er også i utgangspunktet, for senden var satt ut på venstre kant. Har Viking-guttene tro på at de kan klare det, så? Ja, absolutt. Alle vi har tro på det. Men vi er avhengig av å få en god start, gjerne få publikum med oss, og at alle tør å gjøre noe. Og så har det pøsregnet nå i timen, viser dere søkkebåt ut på her. Ja, og det er gjerne en fordel for oss. Jeg tror at i London er de vant med et hard bane. Ballen går fort, her må de jobbe litt mer for å få med seg. Og denne regnfulle oktoberkvelden skulle altså vise seg å bli ganske så historisk. Jeg har spilt med spillere som dette hver dag, og jeg har ikke noen sprekk for dem i hele tatt. Så det er bare kjekt å slå dem ut når vi er en så liten klubb og de er en så stor klubb. Det er fotball. Det er fotball. Jeg tror jeg reiste helt fra Oslo hit, men fikk ikke billetter, og det var litt kjedelig. Og veldig skuffet da vel? Ja, og far og bursdag, så det er i hvert fall kjedelig. Men det var noe godt at Viking vant da? Ja, det er helt supert. Det er den beste gaven man kan få, sa pappa, og det er sant. Nei, det var helt utrolig. Når Nevla tok siste målet, så sto ikke hva skjedde. Det var helt fantastisk. Så får Nygaard med seg ballen. Kan du gå inn i 16-meter Nygaard foran i mål. Og der skårer Viking! Der skårer pinene Viking! Erik Nevla skårer! Et nydelig spill! Og Nevla setter ballen i mål!
mål. Vi har ikke sett på maken. 4-2 til Viking. Og da Chelsea ute. Jeg var sikker på det. Jeg hadde bare for meg at vi kom til å vinne. Så jeg må ha det her som minne. Sensasjonen et faktum. Viking har slått Chelsea 4-2 på hjemmebane. Og Chelsea, mangemillionæren fra London, fra The West End i London, ute av Europakampen. Av et lag fra Norge, Viking, som virkelig har skrevet fotballhistorie. En fantastisk opplevelse på Stavanger stadion.